Velkommen tilbake, det tid for den igjen, endelig. En hel sommerferie over, og hvor mange sier det da normalt sett? En ferie over, yippie! Vel, de gjør i hvert fall det. Nå det en ny sesong for Norges Wrestlingforbund. Wow! Hvordan det å være tilbake? Det veldig godt å være tilbake igjen, Tim, og med det sommerværet, det fantastiske sommerværet vi har hatt i hele Oslo og i store deler av landet, så passer det veldig godt å begynne sesongen den 23. august med heteslag. Ja, det angår også meg i den grad at bekledningen min noe lettere denne gangen enn normalt. Jeg vet at du har ganske strikse instrukser på hvordan vi skal kle oss, men jeg synes på dette duger i dag. Jeg kan ta med brillene da, kan jeg... Hei, mamma. Det fint. Det jo en spennende sesong vi går inn i nå. Vi har mistet en person, og det mange andre som skal løse noen konflikter som har ligget litt an. Hva tror du? Har du spist for mye moreller i sommer? Eller, tror du alle gutta klare? Jeg tror alle gutta veldig klare, og det en mann som har en stor målskive malt på ryggen sin, og det Daniel Sebastian. Spørsmålet vil være, hvem det som tar det neste skrittet og utfordrer Daniel Sebastian? For NM-titlen som han vant tidligere i år. Han altså Norgesmester i wrestling, og han har jo fortsatt ja, litt tumulter internt i laget sitt, eller hele Incognito da, som krangler litt, og en av dem jo kjent for å stikke litt, er det ikke det? Jo, du tenker kanskje på Argon. Ja. Maskerte Argon, som sier han kostet Hannibal en titelkampen på Kanonhallen tidligere i år, har egentlig gjort sitt aller beste for å unnslippe Hannibal. Enten med møten i ringen, eller med møten på show. De forlanger omveier hver gang de er inne. Det en pyse, er det ettersett. Mange mener at han en pyse, noen andre, selv han selv, da, sier at han smart, og at han ikke feig. Men den 23. august så kommer vi til å få se Hannibal og Argon i aksjon mot hverandre. Ikke en mot en, men som en del av en tag-match. Argon på sitt lag har regjerende norgesmester Daniel Sebastian, mens Hannibal han får besøk av en som Daniel kjenner veldig godt, nemlig Daniels tidligere tag-team-partner, Erik Isaksen. Og Isaksen jo ikonen på norsk wrestling og har vunnet det som både i Norge og internasjonalt. Så jeg tror nok det blir en ganske hard kamp hvis du skal klare å komme over den. Jeg stoler på Daniel, men Argon, du må møte noen ganske erfarne karer i den ringen den dagen. Absolutt. Ja, det jo sikkert noen da som har sittet på en gren i treet og spist moreller, men spørsmålet kommer Bjørn Sem? Bjørn Sem, ja. Bjørn Sem, han kommer på heteslag. Og Bjørn Sem, han skal få møte TJ. Så det blir en David mot Goliath-utfordring, vil jeg si. Norges største wrestler mot den minste wrestler. Men, jeg synes jo den sammensetningen der jo så vanvittig kul, fordi at TJ han har levert så grundig i Norges Wrestlingforbund i mange år. Til tross for en liten pause så kom han tilbake igjen og bare stille så sterkt. Så ja, i team med Tommy P for eksempel, det fungerer helt utmerket altså. Så vi får se da, for Bjørn Sem, han diger, og han så sterk. Men det ikke alltid det som trengs for å ta en liten rakker som så teknisk, og så rask, og så seig som det tidligere. Så jeg gleder meg sinnssykt også til denne kampen. Nei, det blir veldig bra. Det blir veldig bra å se om TJ da kan kontre Bjørns styrke med sin hurtighet. Han jo da primært har i hvert fall tidligere vært primært en tag wrestler. Har to NM-titler i tag wrestling. Har nå startet et nytt tag-lag som allerede har innkassert en seier. Så det blir spennende å se hva TJ kan gjøre i singles wrestling mot Bjørn Sem. Det spennende. Det blir jo en bra sesong også denne gangen. Vi begynner som alltid med heteslag. Der får vi se hvordan de når de kommer tilbake igjen fra sommeren. Og så går det videre derfra til Kongen på Haven, og så Power Slam, NM i Tag Wrestling, og det bare kommer og kommer utover. Det jo en vanvittig spennende sesong vi går inn i, og nå det veldig mange av de som med i år jo faktisk kjent fra før. Det noen nye som på trappene, eller vil du ikke si noe om det? Nei, kanskje. Vi har noen trainees som har trent veldig hardt, spesielt i sommer, og
Det er jo da deres aller største ønske her i livet er også for få debutere i Norsk Wrestlingforbund. Så vi skal ikke si noe hverken fra eller til, men det kan hende vi får se noen nye ansikter i året som kommer. Og så er det viktig for dere som har lyst til å prøve å drive med wrestling, så er det viktig at dere melder dere på wrestlingskolen. Dere kan lese om det på wrestling.no, der står det om hvordan wrestlingskolen fungerer. Og der er det altså opptak hele året. Du blir ikke tatt inn som elev nødvendigvis med en gang, men du får i hvert fall litt forberedende trening og alt det som skal til. Så sjekk ut det da, hvis du har lyst til å bli wrestler, så sjekk ut wrestlingskolen på wrestling.no. Nå er det vel straks på tide med kampen, ikke? Ja, jeg synes vi bare skal sette over. Vi er her hver torsdag fra nå, tid for deg på wrestling.no. Dette er altså første kampen i Ungt Blod-turneringen 2014, og vi ser Argon som leder an hele troppen sin i Incognito, og pokalen som han vant når han ble mester i denne turneringen her i fjor. Det stemmer. Her i studio så er det forbundskansler Wold og Trym, og vi skal nå se om Argon klarer å forsvare seieren fra i fjor. Hvis han får lov til å beholde alle disse menneskene rundt ringen, så skulle det være vanskelig å la seg gjøre å ikke vinne den, synes jeg da. Men alle disse menneskene kan vel ikke være med hele tiden? Nei, det spørs det da. Hans motstander er jo da Tommy P, og han kommer jo inn med Natasha. Det spørs om Natasha klarer å holde unna for alle disse her maskerte herremennene som står rundt ringen. Ja, Natasha har jo noen fordeler som klarer å få blikket vekk fra ringen innimellom i alle fall, men vi får se hvordan dette går også. Tommy B, han er jo tross alt en av publikums favorittene, og også, jeg må jo med hånda på hjertet si at han er jo blitt min favoritt også etter hvert, altså. Han har jo hatt en fantastisk fremgang, spesielt sammen med TJ i tag team. Det stemmer, men nå skal altså Tommy prøve seg i singles action mot regjerende mester, eller altså mannen som vant turneringen her i fjor, Argon, som allerede klarer å irritere på seg de aller fleste i publikum, men ikke alle. Nei, han har faktisk med seg en liten klikk med tror du det er lei, men han har fans med seg i dag, altså jeg vet ikke, det kan være... kan være på kødd, men han har faktisk noen som roper. Se her, ja, her har vi en... Her kommer også Natasha. Dette er Natasha, nå skal vi se. Nå har hun virkelig fått orden på sakene. Nå er kjolen vekk, og hun har gjort de triksene som skal til for å holde Tommy P i hennes klør. Kom igjen, da er det klart. Jeg ser også at Daniel og Geist har forlatt ringside, så det er ikke hele Incognito som skal være med i denne bataljen. Good times. Party er i gang i hvert fall. Forspillet er over, som det ble sagt. Dette er Tommy P. Ja, han går opp til publikum for å få det med seg på laget sitt, og det ser ut som han får til. Ja. Så fort Tommy P kommer inn i et hvilket som helst lokale, så starter bare festen. Da setter han på nummer 20-bussen, for eksempel. Han kommer på, og det er full fest, uansett tidspunkt på dagen. Ingen kjøper en Big Mac som denne karen. Full fest. Altid. Helt om dagen og helt om natten. Og forhåpentligvis også helt i ringen her mot Argon, som står og venter utålmodig for å begynne sin jakt på Ung Pro-titel nummer 2. Jeg var litt skeptisk til denne Natasha da, på måten hun kom seg inn i forbundet på, men jeg har jo lært mer nå i ettertid at hun har jo gjort mer enn å bare henge gangene og sikle på Tommy. Hun har jo tross alt faktisk litt av en fartstid i her, og det var nytt for meg også. Ja, og da vi ga over streng beskjed om at dette kunne hun ikke gjøre, så søkte hun sporingstreks om en agentlisens, og hun har faktisk tillatelse til å være her og følge Tommy ut i ringen, og ja, drive på med agent eller managertjenester, eller hva den vennene måtte være for å hjelpe Tommy mot toppen i norsk wrestling. Ja, hun har virkelig kvinnet seg opp til den rollen, får man si. Men da gjenstår det å se om Tommy har mannet seg opp denne utfordringen.
nemlig Argon, som ikke en enkel kar å bryne seg på. Vi får se om Markus Lex sjekker pupillene til seg først. Det kan være at han litt blank I øynene, Tommy P, men det har aldri stoppet han tidligere. Ja, det gjenstår også å se om William og Sam Hain på utsiden for å være heiagjeng, eller om de en slags ekstra forsikring for at Argon skal nå finalen. Markus Lex har jo en tidligere erfaring med Incognito, og vet nok å følge godt med på dem. Ja, første skulderen gikk rett I Tommy P, som gikk ned. Skal mer til for å ta han, ja, nok. Argon må ikke hvile på lærbærene sine. Her blir han tatt ned av to fine arm drags. Får litt ramme, hva ser jeg her? Oi. Oi. Nei, der Oi. Var det en nyvinnerfeil av Tommy P, og Argon vet utnyttet det. Jeg tror nok Tommy P hadde planlagt noe helt annet enn det som skulle skje akkurat der, og Argon lar ikke sånne ting gå forbi seg og tar dette her. Han tar seg på. Det veldig på. Ringen inn I ringen igjen, og det nå klart at det Argon som har overtaket. I fjor så vant jo Argon sin semifinale mot Ruslan, som vi får se I den andre semifinalen. Det var en svært god affære, hvis de husker riktig. Stemmer det, det gikk jo faktisk en nese på den kampen. Her Tommy. Tommy klarer å komme seg ut, ja. Nå det han som har Argon igjen oss. Yes. Man må gjøre noe mer, og her ser ut som Argon kommer sløs, ja. Har han igjen mislokt nå, og så det en headlock fra Argon. Ja, en reversering, fin teknisk wrestling her av disse to unge wrestlerne. Sånn, nå kommer tempo opp litt her, og det det vi forventer av disse yngste I denne vektklassen. Oi. Oi, der fikk han litt mye vekt på kroppen, Argon, og dett ned, men var nok aldri I noen reell fare for å tape kampen der på den ja, crossbodyen, må vi jo kanskje kunne kalle det. Mm. Bodyslam fra Tommy P. Her kommer rekedansen før en legdrop. det noe rart at Tommy P publikums favoritt? Ja, da han en showman, det helt klart. Oi, det der må være allvarslo. Nei, han gikk litt forbi Markus Lex etter her. Han står jo og dømmer kampen fra andre siden av ringen. Nå burde han vel begynne å telle og få dem ut av hjørnet strengt tatt. Se som Argon har tenkt akkurat det, og sender Tommy inn I det motsatte hjørnet og springer inn med en close line. Oi, oi, oi. Slår pusten ut av Tommy der. Det veldig varmt inne I lokalet her, og du ser at Argon beveger seg kanskje litt senere enn han vanligvis ville ha gjort. Ikke noe vits I å slite seg ut. Nei, det må vi faktisk også legge med, altså det over 35 grader inne I dette lokalet her, I dette lille lokalet på trikkehallen. Det jo en eksklusiv forestilling dette her vi har for oss her I dag. Det ikke mer enn 100 seter tilgjengelig I hele lokalet, så dette en veldig intim, men fantastisk bra arena å ha en kamp og denne turneringen på. Og det selvsagt fullsatt. Det det. Definitivt. Oi! Oi! Det gikk ikke veien. Nei, der prøvde han på noe lurt, men det slo tilbake, og et spark der som satt Tommy ut av spill. Jeg ser du Argon, han lar Tommy få komme tilbake til hekta altså. Men det så viktig også, for dette tross alt en turnering, så du må jo vinne første kampen. Men hvis du gir alt I første kampen og sånn, så det ikke sikkert at du har mer igjen når du skal stille I finalen. Så det veldig viktig å balansere styrken du bruker på dette her altså.
Ja, samtidig så det selvfølgelig alltid en fordel å bli ferdig fortest mulig hvis du vinner, for da får du lengst restitusjon fram til finalen. Definitivt. Så det ikke noen av disse haster I denne kampen med å bli ferdig, selv om dette jo, altså, det ingen seier som ubetydelig her, og du kommer ikke videre hvis du ikke vinner denne her. Da har vi en serie med uppercuts her som burde ta Argon litt. Oi, det sparket traff jo rett inn hos Rota. Har vi knekt en nese igjen da? Ja, Argon har en tendens til å gjøre det på en blod, men det ser ut som det gikk greit den gangen her, så det ingen blod som spruter ut av Kamis nese. Nei, ett år siden så gikk altså nesa til Ruslan I kamp mot Argon på denne turneringen. Ja. Ser at William ikke fornøyd med Markus Lex sin dømming her. Synes det går for sakte, men Markus har vært ganske romslig med reglene hittil. Ikke det at det har vært noen grove overgrep. Et fint kast der fra Argon. Argon har jo full kontroll på den kampen her, og Tommy må gjøre noe fornuftig nå hvis han skal ha noe håp om å komme seg videre. Ja, hvor Natasha nå da? Nei, hun står der og prøver å få I gang Tommy. Men ja, nei, det... Det ser ut som at Argon som deles har overtaket her, og... Oi! Nei, en ny reversering der, og... Nei, det gikk ikke. og en Blue Thunderbomb fra Argon. Der var jeg ganske nysgjerrig på hva som skulle skje en stund. Så ikke ut som de hadde helt styring noen av dem. Det var... Du prøver liksom å sende motstanderen din inn I en posisjon så du kan følge opp, men om motstanderen din ikke ender der, så må du også endre strategi. Men du sa at Argon lærte fort, du kan vi hoppe over Argon I første omgang der, og I andre omgang da var Argon parat, og tok han altså da ned med det grepet. Her gir han noen saftige slag, sender han av gårde. Og en power slam! Kan det være det siste vi ser I kampen her? Nei. Veldig kompakt og god rask power slam altså. Og en leg drop uten rekkedansen fra Argon. Gjør nok minst like vondt. Og det tar jo noen sekunder å komme seg inn etter at du har fått den. Ikke noe tvil om det. Men nå føler vel Argon at han skulle vunnet alt, og Tommy mener at publikum drar for lite opp. Ja, jeg tror kanskje Argon hadde undervurdert Tommy P nå da, så han hadde nok forventet en seier på det her tidspunktet. Suplexen der satt veldig fint. Det veldig vanskelig å vite med Tommy også, fordi at det er jo rookie-året hans, og så han har ikke så mye historikk. Man vet jo ikke alt han har drevet med, man vet ikke helt hvor han kommer fra, annet enn at det mest sannsynligvis et narspill. det stemmer det. Ja, nå ser det som om Natasha tar affære her. Hun her, aksepterer ikke den behandlingen her. Åh, smekke til Argon som får en 30. Oi. Men hva skjer da på andre siden? Ja, da Samhain reagerer. Oi, ja, men det her jo Markus Samhain følger opp. Samhain sin innblanding slo ut feil, og det Tommy som nå har overtaket, og en belly to belly. Ja, der ser vi hvorfor Natasha med Tommy. Det holdt ikke. Nei, det gjorde ikke det altså, men vi var nesten vittne til en sensasjon, for vi må nesten si at det en liten sensasjon hvis Tommy klarer å slå Argon her. Ja, det jo faktisk, for Argon har jo hevdet seg høyt til internasjonalt nivå også. Slingslott. en slingslott. men du ser at presisjonen ikke så bra på Tommy som den har vært på Argon I denne kampen. Og det har nok en god del med erfaring å gjøre. Ja, oi. Oi, oi, oi. Tid I tid der. Det kan sette punktum på så mangt. Men ikke på Argon I dette tilfellet.
Ja, nu ser du det att Incognito-medlemmen ger en mer hjälpande hand alltså än jag gjorde i begynnelsen då vi kunde vara klapping och ser ut som det pönskes på någon faktiskt. Ja, nu ser du att Samhain går bort till Natasha och advarar hon mot att blanda sig upp lite mer. Oj, han blir släppt av Natasha. Vad gör Samhain? Samhain tar med sig Natasha ut. Hur ska du? Kom tillbaka då. Nej, nej, kanske det där. Det måste vara diskvalifikation. Var är Marcus? Marcus Lex har ryggen till och har inte fått detta med sig. Det är ju svårt att få med sig allt som sker både ja, på han... insidan av ringen och på utsidan av ringen och det är på alla kanter. Han tränger ju bry sig om att som har en kidnappad Natasha. Nej. Oh! Springboard big boot ut rätt i ansiktet. Och där har vi seierherren och det är Gunn som går vidare till finalen. Han går vidare till finalen och vem han får möta det får vi se senare. Hör vi. William är så förnöjd och backar upp sin lagkamrat Argon som då har gått vidare. Och nu då. Ja, här är Hannibal, vad är det han ska? Han är ju ute efter Argon men det är William han får tag i. Och vad sker? Argon förlater faktiskt bara William. William är nu. William har henne upp, han är och vitser. Låt oss höra. Argon! Där är du. Jag har inte glömt dig. För varje dag som går så hatar jag dig lite mer. Over to Mount. William, du begynte før meg. Du har erfaringen, men allikevel så velger du å følge en sånn idiot som han. Hvorfor velge å bli dominert i stedet for å dominere? Och jag vet att du har det. Ge slipp på den gutten där. Bli din egen man. Kom igen William. Bli din egen man. First one to the ring is the current reigning ICW Cruiserweight Champion. Formerly Mark Fitz. Turneringen fortsätter här på Ungt Blod. Idag så ser vi alltså ICW. Mästaren, Cruiserweight-mästaren, han heter Mark Fitt. Han är bara 18 år, eller har han fyllt 19? Han är 18 år, är han inte? Nej, jag tror han är 19, Trym. 19 år. Svärt spänstig italienare det här som du ser. Verkligen, fortell världen, detta är min ring. Min ring. Jag kan berätta lite om bakgrunden för att Mark Fitt är med i den turneringen här. Det är ju på grund av NWFs samarbete med UEFA, där vi nu har ingått en utväxlingsavtal med italienska förbundet. Som inte har med kriminellt straffande upplägg att göra, men det är så att en talentutväxlingsprogram. Adrian Storm var ju nere i Italien i maj och kämpa om Marks titel. Så nu är det Marks tur till att besöka Norge och få erfarenheter därifrån och ge oss en möjlighet till att se på hans talenter vid att han deltar här idag i den turneringen. Är viktigt för att UEFA är ju en europeisk sammanslagning av 10 europeiska förbund, det vill säga att det är ganska hård konkurrens om att komma sig till topps i den organisationen och vi har ju haft Europamästerskamper på norsk jord. Det var ju en dansk
Chaos som hadde den. Når det ung pro, her ser vi Marks motstander Ruslan komme inn med sin tag team partner I Lyd og Torden, Bjørn Sem. Bjørn Sem har håndklær rundt halsen dag og skal altså bare stå og være støttende og, og hjelpe på utsiden. Bjørn Sem har såpass god fartstid at han vet at han legger seg ikke opp I denne kampen. Men han har jo også funnet sin nye protégé I Ruslan. Ruslan var jo også med I fjor, da ble han tatt en semifinalist mot Argon. Det var en blodig affære, som vi husker, mot Argon, der Ruslan brakk med gjesten og blødde utover hele ringen. Han ønsker nok både å unngå det og gå videre til finalen, hvor han da vil møte Argon. Ruslan har jo hatt litt skader. Han har jo både knekt nesen og skadet ankling sin tidligere. Ja, han sto over Ragnarok med skaden han fikk på kampen om Europa. Så, ja, nå ser det som han I hvert fall I full vigør igjen. Yes, det ser ut som det. Det norske publikummet ser ut til å like Mark Fitt. Det ingen grunn til å ikke gjøre det. Han jo en svært dyktig wrestler og en atletisk ung herremann som her... Ja, de to gutta, de føler hverandre ut nå. Prøver å finne hverandres svakheter. Ruslan hakket større enn Mark Witt. Ja, han har høydefordelen helt klart her, Ruslan. Her går det fort. Åh, oh, der krasjer de. Begge tenkte på det samme. Her var det lurt med en crossbody, tenkte de. Og der krasjer de også. Vi ser nå altså. Det veldig viktig, altså. Når du har en helt ny motstander som du ikke kjenner alt for godt, det jo om å gjøre å lære seg å lese kroppen hans raskest mulig. For å skjønne hva han tenker på, for å kunne velge riktig måte å få han ned på. Her har de begynt med en slagserie mot hverandre. Hvem det som har... Ja, det I hvert fall Max som dukker der og blir... Oi, hva skjedde med Ruslan der? Kanskje fikk han en kjenning på kneet sitt. Du ser han halter rundt der. Det kan ikke være noe bra for Ruslan. Kan det skje noe der igjen? Ja, der han jo sitting duck, altså, og blir dropkicka I hjørnet. Åh, en running European uppercut. Snapmare. Men Mark Fitt har ikke kjennskap til at Ruslan har skade I kneet, så... Oi! Det var en fantastisk kroppskontroll der på Mark. Nei, altså med mindre Mark ser på... Nei, han sto med ryggen til når dette skjedde, så han har ikke fått det med seg I det hele tatt. Nei, sånn sett, ja. Ja, ja, ja. Ja. Men det ser jo ut som om Ruslan faktisk har... Nei, så det har klart seg jo, men det ja, absolutt, absolutt. Spørsmålet litt hemma, jeg vet ikke. Det viktigste å faktisk ikke vise motstanderen hvor du svak. Da stiller du ikke sterkt I denne turneringen. Oi, oi, oi. Ja, en fin shop der fra Italien. Litt graciøst denne lille italieneren her. Tempo har han I hvert fall på plass. Og ser ut som han har presisjon også. Nei, der var han ikke rask nok. Ruslan får han ned I bakken. Oi. Ruslan gir en kraftig tupp I trynet her. Head scissors. Det går rundt og rundt og rundt. Og Mark Fitch slenges nesten ut av ringen. Ja, det ser ikke ut som han blir plaget lenger av kneet Ruslan, så det jo bra. Ja, nå Ruslan på topp av denne kampen. Skal vi få se I finalen en reprise av fjorårets semifinale da? Hva har Ruslan I tankene her? Oi, det var skjert. Uansett hva han tenkte. Nei. Nei, det... Og det tre. Det seieren tre. Faktisk gikk til Mark Fitt. Og det gikk så fort at Ruslan sjokkert. Ja, og Mark Fitt faktisk også ble litt satt ut at det I det hele tatt gikk hjem. Men... Ja. Uansett tempo, det her Mark Fitt sin kamp. Det tar bare 3 sekunder å vinne en wrestling match, og det kom ut å vinne etter her, snakket han med Bjørn. Hva skjedde der, Bjørn? Og Bjørn forklarer han hva som skjedde, og la oss se om det blir like god sport som her som vi forventer av... Ja, da, det veldig bra.
Russland skjønner at tap og vinn med samme sinn er det som er. Det ingen oppskrift som sier at en wrestling match må være 10 minutter også. Det alt som teller å få motstanderen din ned i matta til dommeren teller til 3 og det vil si at kampen kan være 3 sekunder lang på det aller korteste. Mark Fitt hvertfall, seieren i denne kampen. Det betyr også at vi vil få se en finale i ungkorturneringen mellom Mark Fitt og fjordet seierherre Argon. Jeg gleder meg allerede. Det blir så bra det.